I forrige oppslag så hadde vi om at et utsagn P impliserer et annet utsagn Q. Og nå skal vi lære hva som skjer hvis et utsagn P impliserer Q, og Q impliserer P. Det er da vi kaller det for ekvivalens. Så vi har altså følgende definisjon. At to utsagn P og Q er ekvivalente. Det betyr at P impliserer Q, og Q impliserer P. Altså vi har implikasjon begge veier mellom de to utsagnene. Og da kaller vi det ekvivalens. Ekvivalens betyr noe som er helt likt, da. Skal vi se på noen eksempler? La oss si at det ene utsagnet er at det regner kraftig. Og det andre utsagnet er 'veien er våt'. Og da var vi enige om at hvis det regner kraftig, så vil veien være våt. Så vi har implikasjon den veien. Men hvis veien er våt, så var det ikke sikkert at det regner kraftig. Det kunne jo være at brannvesenet hadde hatt øvelse. Så her har vi ikke pil oppover. Og da har vi ikke ekvivalens. Så dette er altså ikke ekvivalens. I eksempel B her så har jeg da det ene utsagnet er at x i annen er større enn 0, og det andre utsagnet er at x er forskjellig fra 0. Hvis x er forskjellig fra 0, f.eks. 2 eller minus 2 eller noe sånt, ja, da vil x i annen være større enn 0, uansett om x-en er positiv eller negativ. Så derfor så vil vi ha en implikasjon oppover. Og hvis x i annen er større enn 0, ja, da kan vi være helt sikre på at x er ikke lik 0. Fordi hvis x er lik 0, da vil jo x i annen bli lik 0. Så vi har også en implikasjon nedover. Så det ene utsagnet impliserer det andre, og det andre impliserer, vi har pil oppover, det ene. Og da har vi ekvivalens. Så dette er et eksempel på to ekvivalente utsagn. I eksempel C her så har jeg skrevet 'kan ta sertifikat' som det ene utsagnet, og det andre er fylt 18 år. Og hvis man kan ta sertifikat, så må man vel ha fylt 18 år. Man kan ikke få sertifikat hvis man er 17. Så vi har altså implikasjon den veien. Og hvis man er fylt 18 år, så kan man vel ta sertifikat. Det er klart at sånne utsagn som dette er litt sånn Det er ikke helt sånn stringent logikk her, fordi man må vel da f.eks. ha ordentlig syn, og ja, det er en del krav sånn, så det er vel ikke nok å ha fylt 18 år. Men i hvert fall når vi tenker på alder, da, så er det sånn at har vi fylt 18 år, så kan vi ta sertifikat. Og da har vi altså implikasjon begge veier mellom disse to utsagnene, og da har vi ekvivalens. Så eksempel C er eksempel på ekvivalens, slik vi tenker på det når det gjelder alder, i hvert fall. I eksempel D så kan vi se på en ligning. 3x minus 15 er lik 0. Og når jeg ikke skriver noen grunnmengde, så mener jeg at grunnmengden er alle reelle tall. Og dette er ekvivalent med at 3x er lik 15. Nå har jeg bare flytta over og bytta fortegn, og disse to utsagnene er helt ekvivalente. Det er implikasjon begge veier. Og så kan vi dele på 3. Da får vi at x er lik 15 delt på 3 er 5. Og da har vi ekvivalens mellom disse to òg. X er lik 3, nei, x er lik 5 impliserer at 3x er lik 15, og 3x er lik 15 impliserer at x er lik 5. Så vi har implikasjon, vi har ekvivalens hele veien. Og da vet vi at løsningsmengden av den ligningen her er nettopp mengden av tallet 5. Kunne godt skrive her sånn at løsningsmengden er mengden av tallet 5. Sånn. Det er en annen måte å skrive svaret på. Så når vi har ekvivalens, altså pil begge veier, hele veien nedover, så behøver vi ikke å sette prøve på noen måte.
Så kan vi da prøve den ligningen her. Når jeg ikke skriver noe grunnmengde, så betyr det at grunnmengden er alle reelle tall. Og da kan vi bare flytte over 27, så vi får 3x i annen er lik 27. Det er ekvivalens. Den ene impliserer den nedenfor her, og den nederste impliserer den øverste. Så deler vi på 3, og da får vi fremdeles ekvivalens. X i annen lik 27 delt på 3, det er 9. Og så tar vi kvadratrot på begge sider. Og da får vi x er lik pluss minus 3. Så x er lik 3 eller x er lik minus 3, det er da ekvivalent med den første her. Så i og med at vi nå har ekvivalenspiler hele veien, så behøver vi ikke å sette prøve. Her kan vi godt sette at løsningsmengden er mengden av tallet minus 3, tallene minus 3 og 3. Sånn. I eksempel f her så får vi det litt annerledes. Kvadratroten av x er lik x minus 2, og jeg bare presiserer grunnmengden av alle reelle tall. Og når vi kvadrerer, så får vi pil bare nedover. Slik at her får vi kvadratroten av x opphøyd i annen er lik x minus 2 opphøyd i annen. Så det jeg har gjort nå er å opphøye både venstre side i annen og høyre side i annen. Og når vi gjør det, så får vi pil bare den veien. Vi får ikke pil oppover. Det er ikke slik at den nederste impliserer den her. Og da har vi ekvivalens. Kvadratroten av x opphøyd i annen, det blir rett og slett lik x. Så bruker jeg andre kvadratsetning, x i annen minus 4x pluss 4. Og da får vi x i annen minus 5x pluss 4 er lik 0. Det er bare å flytte over litt, så får vi ekvivalens. Og hvis vi nå bruker ABC-formelen, så får vi at x er lik 1 eller x er lik 4. Det er de to mulighetene våre. Og nå må vi bare sette en strek. Her er det nemlig slik at vi har brukt ikke ekvivalens, men vi har bare brukt implikasjon nedover det stedet her. Og da brytes denne ekvivalensrekken. Da får vi en rekke som egentlig bare er implikasjon. Og det betyr at alle de løsningene vi har her kan være såkalt falske. Eller ingen av dem, eller en av dem. Og det er i dette tilfellet vi må sette prøve. Så la oss da sette prøve. Får litt bedre plass her, så jeg setter x lik 1, og så setter vi prøve. Kvadratroten av 1 er lik 1 minus 2. Kvadratroten av 1 er 1, er lik minus 1. Det er usant. Så x lik 1 er ikke en løsning. Da bruker vi ofte å liksom sette et lite kryss over den. Og så undersøker vi, er x lik 4 en løsning av den ligningen vi startet med her? Ok, kvadratroten av 4 er lik 4 minus 2. Kvadratroten av 4 er 2, og 4 minus 2 er 2, pluss 2, 4 minus 2 er 2, så den er sann. Det betyr x lik 4 er en ordentlig løsning, x lik 1 var en falsk løsning. Og derfor så vil altså løsningsmengden i dette tilfellet, det vil bare være mengden av tallet 4. Det vil ikke være 1 og 4, men bare 4. Så på grunn av den implikasjon, at det ikke var ekvivalens, men implikasjon her, så får vi altså ikke slik at vi kan stole på at begge løsningene er riktige. 1 kan være gal, 2 kan være gale, eller ingen er gale. Vi må sette prøve for å være sikker på hvem av disse, hvilke av disse, er det som er riktig, hvis noen er det helt tatt.
Dette kalles en irrasjonal ligning, og nå har vi på en måte gjennomgått av det som er i neste avsnitt. Og det er altså, jeg bare påpeker det, det er denne som gjør at vi er nødt til å sette prøve på sånne stykker. At vi har ikke ekvivalens, men vi har bare implikasjon nedover. Ja, i den neste her så skal vi da sette på enten implikasjon nedover eller oppover, eller ekvivalens, altså pile begge veier. Hvis X er italiener, da er vi sikre på at X er europeer, så vi må ha implikasjon nedover. Men kan vi være sikre oppover? Hvis X er europeer, er vi da sikre på at X er italiener? Nei, det kan jo være tysker, eller franskmann, eller hva som helst. Slik at dette er ikke ekvivalens. Dette er ikke et eksempel på ekvivalens. Ja, vi kan bare ta med oss, jeg vil forklare den f-en litt bedre her. Hvis vi har at x er lik 3, så skjønner vi at det logisk medfører, det impliserer at x i annen er lik 9. Det er vi helt sikre på. Men det at x i annen er lik 9, det betyr jo det samme som at x er lik enten 3 eller 9. Den der betyr eller, den lille v-en, x er lik minus 3. Og da ser vi at med en gang vi har implikasjon, så kan vi få med oss flere løsninger. Og det var akkurat det som skjedde i eksempel f her. Vi fikk med oss flere løsninger. Og det er derfor vi altså må sjekke dette med å sette prøve. Så den her håper jeg liksom gjør at vi forstår at ok, har vi implikasjon, så kan vi få med oss litt ekstra løsninger. Og det er derfor vi må bruke dette med å sette prøve. Alright, da har vi liksom sett litt på ekvivalens. Det betyr altså at vi har pil begge veier. Og i den definisjonen så kan vi godt skrive at vi skriver kort, nemlig at P er ekvivalent med, da setter vi altså sånn dobbeltpil, Q. Utsagn P er ekvivalent med utsagn Q. Så vi skriver liksom ikke begge veier sånn, vi skriver det på den måten her for å gjøre det litt kort. Okay.